Velkommen til den første av to videosnutter om validitet av diagnostiske tester. Gjennom disse videoene vil jeg introdusere fire begrep som blir brukt for å beskrive hvor god en diagnostisk test er. Her i del 1 vil vi snakke om begrepene sensitivitet og spesifisitet. I den neste video vil begrepene positive og negative prediktive verdier presenteres. Før vi definerer disse begrepene, la oss se på en eksempel hvor man kunne bruke en diagnostisk test, og tenke litt på hva kan betraktes som en diagnostisk test. Denne jenta har blitt litt pjusk. Hun er blitt snufsatt og har feber, og foreldrene hennes lurer på om hun trenger antibiotika. Legen som møter henne står overfor et valg. Hvis hun har en bakteriell infeksjon, kan det bli nyttig å behandle med antibiotika. Derimot, hvis hun har en virusinfeksjon, vil ikke antibiotika hjelpe, og hun trenger å hvile seg. Det er mange måter legen kunne prøve å finne ut om denne jenta har en bakteriell og en viral infeksjon. De kunne spørre om symptomene hennes, undersøke henne, måle temperaturen hennes, ta blodprøver, eller utføre noen mikrobiologiske prøver. Det vil si å dyrke bakterier eller kjøre en test for virus. Vi kan betrakte alle disse som diagnostiske tester. I en ekte klinisk situasjon bruker leger flere av disse for å skille mellom en bakteriell og en viral infeksjon. Men i denne videoen skal vi tenke på disse som individuelle tester. Hver av disse kan gi oss informasjon som støtter eller svekker mistanken om en bakteriell infeksjon. Samtidig vil noen av disse testene bli mer nyttige enn andre i denne situasjonen. De blir rett og slett bedre å skille mellom bakterielle og virale infeksjoner. Men hvordan måler og beskriver vi hvor god testen fungerer på en objektiv måte? La oss si at vi ønsker å vite hvor god CRP er som en test for å skille mellom bakterielle og virale infeksjoner. CRP står for C-reactive protein. Den er en vanlig prøve i en slik situasjon, og nivået øker med inflammasjon. Normalt sett ligger CRP under 5 mikrogram per liter. Det er ikke uvanlig at det blir lett for høye med viral infeksjon, men den pleier å stige enda mer i bakterielle infeksjoner, hvor den ofte blir over 40 mikrogram per liter. Og det kan være helt opp til 200 mikrogram per liter i alvorlige infeksjoner. For å studere hvor god en diagnostisk test fungerer, det vil si validiteten av testen, trenger vi en relevant pasientgruppe som vi kan teste. For eksempel barn med feber. Men vi trenger også en fasit, slik at vi kan sammenligne vår test med en såkalt gullstandard. For eksempel, vi kunne bruke mikrobiologiske prøver for å finne ut hvem faktisk har en bakteriell infeksjon. Vi også må bestemme oss for når testen skal betraktes som positiv. Vi må ha en grensenivå for CRP eller en cutoff. For eksempel, vi kunne velge 40 mikrogram per liter, og vi antar at alle som har en CRP-nivå over dette har en bakteriell infeksjon. Og under 40 antar vi at det er en viral infeksjon. Når vi har testet en gruppe mennesker med både CRP og mikrobiologiske prøver, setter vi resultatene inn i en 2x2-tabell, hvor kolonnene viser sannheten. I dette tilfellet blir det de mikrobiologiske prøvene, slik at vi plasserer alle som faktisk hadde en bakteriell infeksjon og trenger antibiotika i den første kolonnen, og alle som faktisk ikke har en bakteriell infeksjon i den andre kolonnen. I radene setter vi resultatene av testen vi er interessert i. I dette tilfellet ønsker vi å undersøke nytten av CRP, så den blir testen vi er interessert i. I første raden setter vi inn alle som fikk en positiv test, det vil si en CRP-nivå over 40 mikrogram per liter. I andre raden setter vi
alle med en negativ test. Alle med CRP under 40 mikrogram per liter. Alle som blir undersøkt av disse to prøvene vil falle under fire kategorier. Vi vil helst se at alle som faktisk har en bakteriell infeksjon også har en positiv utslag på prøven. Disse er sanne positive prøver. På den andre siden ønsker vi at alle uten en bakteriell infeksjon har en lav CRP, det vil si et sant negativt utfall på prøven. Men nærmest ingen prøve fungerer slik, og det vil være noen pasienter som har en bakteriell infeksjon som allikevel har en lav CRP, falske negative prøver. Og det vil være noen pasienter som har en forhøyet CRP av andre grunner enn bakteriell infeksjon, og i dette studien blir disse falske positive prøver. La oss si at vi undersøker 480 barn som kommer til legevakt med feber. Og vi finner ut at 94 av disse faktisk har en bakteriell infeksjon som krever behandling med antibiotika. Men kun 67 av disse også har en forhøyet CRP. Og 27 har en lav CRP. Samtidig finner vi 314 pasienter eller barn som hadde ingen bakteriell infeksjon, hvorav 258 også hadde en lav CRP, mens 56 av de uten en bakteriell infeksjon hadde en forhøyet CRP av andre årsaker. Nå er vi klar til å beskrive resultatene ved hjelp av noen objektive mål. Hvor god var testen til å fange opp de som hadde en bakteriell infeksjon? For å svare det spørsmålet skal vi kun se på de som faktisk hadde en bakteriell infeksjon og regne ut det som kalles sensitivitet. Sensitiviteten er andelen av de som har sykdommen, i dette tilfellet en bakteriell infeksjon, som får et positivt testsvar. Og det kan regnes ut ved å ta antall positive prøver delt på antall som faktisk har sykdommen. I dette tilfellet er det 67 delt på 94, som er 0,71, eller 71%. Det vil si at 71% av alle som har en bakteriell infeksjon vil få riktig diagnose basert på CRP-prøven med 40 mikrogram per liter som grenseverdi. Formelen for sensitivitet er derfor antall sanne positive delt på antall som faktisk har sykdommen eller tilstanden. Det vil si både de sanne positive pluss de falske negative prøver. Da gir målet sensitiviteten et svar på spørsmålet hvor god var testen til å fange opp de som hadde en bakteriell infeksjon. Et annet spørsmål vi kunne spørre er hvor god var testen å gi riktig diagnose til de som ikke hadde en bakteriell infeksjon? For å svare på det spørsmålet skal vi se kun på de som faktisk ikke hadde en bakteriell infeksjon, og regne ut det som kalles spesifisitet. Spesifisiteten er andelen av de som ikke har sykdommen, det vil si ingen bakteriell infeksjon, som får et negativt testsvar. Og den regnes ut ved å ta antall sanne negative prøver, delt på total antall som faktisk ikke har sykdom. I dette tilfellet blir det 258 delt på 314, som er 0,82, eller 82%. Det vil si at 82% av alle uten en bakteriell infeksjon vil få riktig diagnose basert på CRP-prøven, med 40 mikrogram per liter som grenseverdi. Formelen
For spesifisitet er det antall sanne negative prøver delt på alle de som faktisk ikke hadde sykdommen. Det vil si alle de sanne negative prøver pluss de falske positive prøvene. Så nå har vi definert og regnet ut sensitivitet av en prøve, som gir oss svar på spørsmålet hvor stor andel av de med sykdommen får riktig diagnose. Og vi definerte og regnet ut spesifisitet av en prøve, som gir oss svar på spørsmålet hvor stor andel av de uten sykdommen får riktig diagnose. For å avslutte, jeg vil diskutere hva skjer hvis vi hadde brukt en lavere eller en høyere grenseverdi for CRP. Hva vil ha skjedd hvis vi hadde valgt å senke vår cutoff-verdi til 20 mikrogram per liter? Det vi ville ha sett er at blant de med sykdommen ville flere ha blitt fanget opp, siden vi har essensielt senket kravet på CRP. Vi har sagt et lavere nivå vil antyde at de har en bakteriell infeksjon. Så da vil vi se færre falske negative prøver. Samtidig, siden vi har sett det lavere kravet på CRP-nivå, vil også flere av de uten sykdommen har blitt fanget opp og antatt til å ha en bakteriell infeksjon. Det vil si vi skulle ha også sett flere falske positive prøver og færre sanne negative prøver. I alt ser man at en lavere cutoff for CRP vil gi høyere sensitivitet og lavere spesifisitet. Det motsatte ville ha skjedd hvis vi hadde øket grenseverdi til 100 mikrogram per liter. Totalt sett ville vi få flere negative prøver, både blant de med og uten bakterielle infeksjon, slik at en høyere cutoff for CRP vil gi lavere sensitivitet og høyere spesifisitet. Da har vi sett på begrepene sensitivitet og spesifisitet, og vi har sett at det er en slags balanse mellom disse to. I neste video vil vi snakke om begrepene positive og negative prediktive verdiene. Takk for oppmerksomheten.